Yo, hva skjer folkens? Hjertelig velkommen tilbake til en ny video her på min kanal. Grensene til Sverige har vært stengt lenge, eller det har vært karantene, masse regler og så videre. Nå er det åpent, alle gutta har koronapass, så da blir det harry handel. Ok, nå har vi tatt et pitstopp på Mac-eren. Vi skal spise litt mat. Har dere sortert? Nei. Det svarer som oss. Jakob, hva? Ja, jeg prøver. Saksir, hvordan går livet ditt? Ja, det går ganske bra. Rate for 8-10. Jeg vil si en sterk 8. Ja, men det var William. Det går greit, så det går bra da. Jeg skal bare innen sommer, når jeg er sommerfri der, så skal jeg veie 100 kilo i bare muskelmasse. Vent, vent, vent. Vi har vært på Mac-eren nå. Fått en liten refill. Kjøpt noe mat. Tror ikke gutta har spist noen frokost før vi dro. Så det er en time igjen. Jeg åpner da! Yeah, with the backseat. Chilling there. McDonald's. McD's. McD's. 80 pack nuggets. And then we got the front seats. Gutta. Gutta. Get the fuck out of the back. Ok, vi har stoppet for å lade litt. Stemmer. Og så går veien videre. Det er vel 30 minutter igjen, så innenfor det, innenfor det. Nå stikker vi videre, gutta. Det gjør vi. Nå spaserer vi videre. Nå må vi ta en liten. Urevekkende mye brus, pils, godteri, alt mulig. Jeg ser ikke noe. Woo! We made it. Har du noe? Tilbake her, faktisk. William tar, starter dagen med en litt Pepsi. Nå var han litt mer glad. Nei, her. Trickshot. Hei! Ferdig. Ok, en liten kilotest. Det var dritlite. Nesten en, Aksel. 1,2. 1,3. Da har vi bildet av meg. Nå har vi da kjøpt to ramsløse. Shata til ponderen. Vannmelonsmak. Det er skikkelig ekkel snoker, slik som den er smak. Hold kjeft. Ja, men det blir sånn veldig sånn kunstig. Nå er vi på en vanlig butikk her. Vi er ferdig å handle godis, sånne ting. Så nå blir det noen matvarer. Tenker kanskje noe kylling, noe bacon. Ja. Chicken, eller hva er hot chili? Ja, de er veldig sånn søt smak. Den der er kanskje godt. Gjør det for videoen, gjør det for videoen. It's a wrap, boys. Da er vi ferdig. Vi har kjøpt litt av hvert her. Kurv 1, kurv 2. Alle varene, det blir stabling inn i bilen. Vi får se om det går. Jeg har troa, men det er ikke så mye valg egentlig. Hvis ikke er det gratis mat å drikke her. Ja, hvis ikke så ligger mat her, så er det bra. Ja. Det er litt sånn, da driter vi der.
bil er nederst. Ja, Aksel, hva er den stavlen? Det er faktisk jævlig pen stavlen. Ja, det er solgt. Det er ganske fin stavlen. Det er bra. Bra jobba. Ferdig. Takk for oss, Norby. Nå blir det hjem til Oslo. Bra! Litt jævla handlende, faen! Ja, så vi endte opp på Donken, a.k.a. Mac'eren, igjen. Da får vi se at det blir en liten cheat day. Gutta koser seg. Og du, Ira? Du spiser en... Sluker en sundaes, ass. Hjemme, jeg har lempet av meg varene og fått meg treningstøy, eller ja, det er under, vi lar meg klar. Klokken er 7:30, vi er litt slitne, vi har vært på roadtrip, eller ja, roadtrip i hele dag, kjørt dessverre. Så vi tenker å kjøpe om litt pre-workout i dag, før økten, får se hvordan det går, lenge siden jeg har tatt det. Ja, hva tenker du i dag, Gulam, hva trener du? Det blir chest og triceps, ass. Ja, tenker det. Vi skal få til en bra treningsøkt. Let's go. Ja, kom igjen. Ok, vi er ferdige å benke med oss. Tenker å kjøre noen chest-øvelser til, kanskje. Og så blir det over på triceps, ødelegge den. Klar for det. Nå er vi ferdig med chest. Nå blir det triceps. Da er vi ferdig å trene. Hvordan synes du økten gikk av, William? Ja, det var bra det, ass. Litt rush, men jeg fikk bra pump. Ja, vi skal møte noen boys etterpå. Kose oss litt, feire at det er høstferie. Så det ble en litt sånn... Ja, vi måtte trene litt fort, så... Men alt i alt, bra dag. Vært i Sweden, utlandet. Det var nice, ass. Det var nice, så nå har jeg masse digg hjemme. Ja, bra økt også. Da er vel egentlig denne dagen og videoen over. Så jeg håper at dere likte videoen. Hvis du har lyst på mer trening, så må du kommentere det nede i kommentarfeltet.
Kommenter også videoideer og ting dere vil se. Vi skal prøve å laste opp to ganger i uka, minst. Så ja, William, du kan ta outroen. Følg Markus Rasper på Instagram. Her! Her, ja. Den fin. Like videoen, abonner om du ikke har gjort det. Seian! Det ikke munnen! Seian! Seian! Honestly, I don't know who the fuck to trust. Is he my friend or my foe? I'm a ex-dro, yeah, she give me that clear eyes roll. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays feel like no one understand me. I'm good at artists, silly, I'm bought, baby.